Det så absolutt ikke ut som om det var bondlaget i Eliteserien som kom på besøk da brandbussen ankom Haugesund stadion i går ettermiddag. Til tross for at bergenserne bare har inkassert 4 poeng på de 10 første kampene, så har tydeligvis spillerne, og ikke minst Kåre Ingebrigtsen, tillit hos hardcore-fansen fortsatt. Vestlandsderbyet sto imidlertid ikke i stil med det supporterne stelte i stand før kampstart. I en sjansefattige og svake kamp ble Ibrahima Wajis skåring kvarteret for slutt kampens eneste. Og FKHs bergenser Sondre Liseth innrømmer gladeligt at det ikke ble noe festforestilling torsdag kveld. Vi spiller jo egentlig en forferdelig kamp. Det er jo nesten bare beklaget til hjemmefansen, for vi hadde ikke fått de 3 poengene, så hadde det vært skrekkelig. Vi er ikke gode egentlig, i noen spillesfaser. Vi forsvarer oss bra, men det har vi gjort hele sesongen, så vi må heve oss. Men akkurat i dag så driter jeg litt i den prestasjonen, og så tar vi med oss de 3 poengene, og så får vi heller gå og trene litt mer nå. Men akkurat i dag er det deilig å vinne. Var du redd for at det skulle rike i slutten da dere gjorde stygge feil i forsvaret, ja, og de holdt på å skåre? Han ville jo, han virker, vet ikke om han ville vinne på slutten, eller han var så rolig hele kampen at han ville ha litt spenning, men han holdt på å gi det i målet. Men nei, de er gode bak der, og at de gjør noen små feil, det er å regne med, men heldigvis ble ikke mål. Rosenborg neste, storkampene kommer på løpende bånd her nå. Ja da, det er kjempekamper. Vi er heldige og privilegierte som lov å spille sånne kamper, og nå blir det 5000 på Lerkendal, og det blir dritkult, og det er bare å glede seg og trene godt vare på kroppene, så skal vi møte opp der også. Du har fått en ny rolle i laget. Du er vel mer eller mindre indre løper nå, er det ikke det? Ja, jeg er vel en klink indre løper, sånn ser det akkurat nå. Så får vi se hvordan det blir på torsdag. Jeg kan brukes flere steder, så får vi finne ut se hva Joss synes er det beste. Så jeg er klar for å løse flere oppgaver. Rett og slett. Takk skal du ha, Sondre. Kevin? Kevin Martin Kryger, jeg går ut fra... Nå kjører jeg innom og fyller bensin på høy, og så spør jeg, er Kryger på jobb? Han har vært der 2 vakter i hele sitt liv. Og så synger du den der softisen din. Du har vært der 2 vakter i hele ditt liv, og så tror alle at du jobber med bensinstasjon. Jeg forstår ikke, jeg. Hvor ærlig var denne 3-poengeren i dag, i og med at det ble litt plunder i slutten der, og det kunne gått galt? Nei, meg og Benji holder jo på å gi det vekk. Så nei, det er utrolig deilig å få den. Skal jeg til Wajji. Det er jo en soloprestasjon, og så får vi redd i land, så utrolig del. Du, en annen ting. Vi snakket nettopp med Torje Naustdal her, nyervervelsen fra Strømmen. Riktig nok skal han spille 20 kamper til i Strømmen før han kommer. Han spiller jo på samme plassen som deg. Hvordan ser du på den konkurransen som kommer? Nei, det er jo den beste spilleren som spiller uansett. Så det er jo ikke... Det handler bare om å prestere både meg og han og alle andre posisjoner. Så Josse, det tar et lag. Men synes du jo at en trenger mer konkurranse i den posisjonen, eller? Ja, så konkurranse er vel positivt uansett hva posisjonen er, tenker jeg. Og så nå har det vel vært meg som har vært en klare 6 år, så for konkurranse inn kan vi både løfte meg og han det. Så. Takk for det, Kevin. Her har vi godeste Velde. Kristoffer? Holder du ikke med brann? Holder du ikke med brann? Altså, når ikke dommeren ser at de lager selvmål, keeper og stopper, bang, selvmål, og så... Nei, det er ikke nærheten, han når ikke frem. Du får ikke det med deg når... Du er en god ving, men du er ingen fotballdommer. Ja, umiddelbar kommentar etter 1-0 ved Brann. Det var jo en svak kamp, men så lenge dere vinner, så... Ja, altså, det er ikke... Det mest underholdende kampen vi har spilt her på stadion, og kanskje ikke det mest fortjente serien vi har hatt her heller, men nå er vi litt i den stimen der vi får med oss marginer og klarer å bikke kampene. Du var involvert i et par situasjoner. Du kunne ha skåret den gangen når du fikk ballen i trynet der omtrent. Fortell hvordan du opplevde det. Ja, litt nølende der. Jeg burde kanskje vært litt foran, så hadde jeg stupt den ballen i mål. Men jeg har noen muligheter i dag. Inn i første gang det skuddet og redde, men... Som sagt, vi produserer ikke så veldig mye i dag, men vi bryr oss ikke om det. Vi har 3 poeng i dag og fokuserer på Rosenborg neste onsdag. Helt til slutt, registrerte på Instagram i dag at du har fått nye frisyrer. Er du fornøyd med det? Ja, jeg må takke bestekompisen min Emil for den frisyren der. Så jeg var innom der og fikk en fin frisyre før Vestlandsdagen. Takk for det. Kom og se. Benjamin og Egil, hvis dere kommer begge to. Hva skjer det? For helvede, hva skjer det, mann? Benjamin, jeg sa tidligere her at FK Haugesund fikk overrakt en hjertestarter i pausen. Jeg trengte nesten den da du hadde den tversoverpassningen i slutten der. Ja, men jeg føler litt at det var litt stille på publikum til sist. De skulle lige litt opp. Er det ikke riktig? Synes du ikke, de var litt stille? Jo, det var det. Nei, selvfølgelig det var ikke så godt, men det skjer noen ganger. Jeg synes Egil har hatt nok berøringer, så jeg gad ikke spille tilbake til han.
Og så blir det litt, ja, ikke så bra. Ja, Egil, den ble avgjørende, den redningen sent her. Det hadde vært surt med ett poeng i slutten her. Ja, så klart det hadde vært bittert hvis vi hadde sluppet inn der. Så det er utrolig deilig å gå herifra med 3 poeng. Benjamin, vi må ta den situasjonen som oppstod halvveis ut i første omgang, da dommeren mente at du ble dyttet, og det var vel du som lagt til selvmålet på grunn av dytten nå. Men ble du dyttet? Det var mange i publikum som ikke forstod det. Nei, men helt ærligt, jeg føler jeg får en hekebø og skal til å hette på den, og lige pludselig så ligger jeg i bakken og inde i Egil. Jeg ved ikke om jeg blev dyttet, eller om, altså jeg ved ikke 100% hvad der er sket. Jeg ligger inde i Egil på et tidspunkt, og så ligger jeg i bakken begge to. Men dommeren blåser den fort. Jeg falder i hvert fald ikke, fordi jeg kan ikke se ham. Og jeg føler, jeg har hele kontrollen, da den kommer ind over, og så ryger jeg ind i Egil. Jeg ved ikke 100% hvad der sker. Jeg har ikke set den igen. Ja, jeg personligt blev også lettere, når dommeren blåste den af. Hvordan oplevede du situationen? For helt ærligt, så husker jeg ikke så mye. Det gjorde sabla vondt at få han ind i siden der, så jeg har ikke noget for mening. Altså, jeg husker ingenting egentlig. Det var smertene tog over hånden der, så nej, kanskje sagde så mye der. Spør en dommer fra 70'erne. Spør en, som er dommer. Der kolliderer jo bare og mister ballen i eget net. Vi kan få det, du må sige 70'erne, sandt? Ja, 70'erne. Men det at dere ikke leverer så bra i dag, har det noe med at dere spiller mot bondlaget i divisjonen, at dere gjerne ubevisst tar litt lettere på det? Nå har jeg kun vært her 2 år, og nå har I sett mange flere kampe enn jeg har mellom Brann og Haugesund. Og lige meget om de ligger i toppen, at vi ligger i toppen, ligger i bunden, ligger i bunden, så bliver det altid nogle mærkelige, tøffe kampe. Egil, Lerkendal på onsdag. Har du spilt på Lerkendal før? Aldrig spilt der, nej. Jeg har været der med Odd og sånt, men aldrig spilt der, nej. Tar dere det nå i samme renne? Altså, nå er vi nettopp ferdige med denne kampen, men vi må mobilisere inn mot den neste kamp, for det hjelper ikke å spille så svagt som vi gjorde i dag. Så da får vi satt opp om å få en Kristiansund-kamp inn i, der oppe i Rosenborg. Det satser vi på. Takk for praten. Takk for det. At du var så sterk i dansk, det hadde jeg ikke annet, faktisk. Jeg hadde dansk kjæreste i mange år. Ja, fra Vedbæk, for helvede. Kom så med den. men jeg er jo enig med Davey at det er jo ikke, det er ikke frispark. Det er syltunt, og du ser jo på reaksjonene deres også. De kikker litt ned i bakken og svarer veldig forsiktig. Men heldigvis blir de redde av dommeren. Og det er jo sånt typisk lag i medgang kontra motgang. En som helt sikkert var enormt skuffet over at han ikke fikk spille i dag, det var Fredrik Pallesen Knudsen, som hele tiden kniver om den midtstopperplassen med Ulrik Fredriksen. Du har voldsomt sansvettig for Palle. Synes du det er rart at han ikke spiller? Nei, men det kan godt være at han ikke er riktig her, men han hadde vært riktig i Brann. Sånn som Brann-garderobene sa sammen, sånn som Branns prestasjonsgruppe komponert, så hadde Pallesen fra Møhlenpris vært fantastisk for å skape humør, stemning, 20-gutt, være litt senkskuldre, ha det litt gøy, det faen, for Brann er jo nå et psykiatrisk sykehus, det er jo et lukket avdeling, sant? De er jo livredde, og det er akkurat sånn som du sier, hadde de fått godkjent det målet, ja det kan godt være, de hadde tatt ledelsen 1-0 og ledet, men så hadde de kommet nærmere, skal vi miste dette, og så hadde de gjerne tapt 1-4, du vet ikke det. Det er ikke bare Fredrik Pallesen Knudsen som har fått lite spilletid av de etablerte spillerne i FKH. Bruno Leite har heller ikke fått mange sjansene til å vise hva han duger til denne sesongen. Den løpssterke midtbanespilleren tror ikke årsaken er at kontrakten hans går ut om en måned. Nei, hovedårsaken er at laget har gjort det skikkelig bra. Og det er det vanskelig å bytte noe i laget, og det respekterer jeg. Og det er sånn det skal være også. Never change a winning team, som de sier, ikke sant? Så. Men da du kom inn på i dag, så fikk du umiddelbar påvirkning på det som skjedde. Fortell, da du la opp til Vagi der. Nei, tanken var å bare om ballen egentlig, fordi jeg vet at han er en farlig spiller, så jeg kom inn, så han, ga han ballen, og så gjorde han resten, egentlig. God følelse, sikkert? Ja, veldig god følelse. Ja. Men du, altså, en måned igjen av kontrakten, hva skjer? Nei, ting skjer, men ingenting avklart enda. Kan du her og nå si at du spiller ut en måned i FK Haugesund, og at det er en eller annen klubb, så du kommer til å spille for videre, du er ferdig i FK Haugesund, eller? Det jeg kan si om det er at en fotballspiller har alltid lyst til å oppleve nye ting, ikke sant? Og så tenker jeg altså litt på økonomien til familien, og nå har jeg en gyllen mulighet til å hjelpe dem litt mer.
Ellers kunne jeg bare blitt i Haugesund, hadde ikke vært for det. Stor trivelse her, fått meg samboer, føler meg mer og mer hjemme, så det er egentlig det. Det betyr det at hvis du ikke fortsetter i FK, så er det utlandet så kaller det, hvis jeg skal tolke det greit? Ja, bytter ikke FK for andre norske land, det gjør jeg ikke. Kan du si hva land vi snakker om? Kan ikke si noe mer enn det. Synd at han karen der forsvinner, Davy, herlige fyr. Og vi snakket om det på tribunen. Bruno Leite, dette er føre for han. Dette er en kamp for han. Han kan komme inn og gjøre en forskjell. Og så er han på banen et minutt, skjermer litt og leker litt og erter litt brandspillere og skaper den ubalansen som avgjør kampen. Og det å ha den typen spillere, også på benken, er jo helt, det er jo vidunderlig. Det må jo være deilig for Jostein Grene å vite at jeg har en mulig joker her. Men det er jo trist hvis han forsvinner og ikke skal til Bergen. Ja, du kan utelukke brand her og nå. Og i Bergen mente du Sotra nå, eller? Til Bergen drev bare til ned Sotra, eller hva? Jeg går det. Ok, vi er spente på hva du gjør. Takk for praten, Bruno. Selv om Bruno Leite var hemmelighetsfulle om fotballframtiden si i gårsdagens intervju, så tyder mye på at karrieren til kapverdianeren fortsetter utenlands. Etter det TV Haugaland erfarer, så er det en kypriotiske klubb som kommer til å dra nytte av Bruno Leites fotballferdigheter de neste sesongene. Når spillere forsvinner, så må det nye inn. I går ble det klart at Strømmen-spilleren Torje Naustdal har skrevet en 4,5-årskontrakt med FKH. 21-åringen fra Florø legger ikke skjul på at han ser frem til å flytte til Haugesund. Nei, først og fremst så gleder jeg meg veldig. Det virker som en veldig fin gruppe. Jeg har blitt fortalt at det er fin treningskultur, og så jeg bare gleder meg. Du er altså defensiv midtbanespiller. En plass FK Haugesund ikke har klart å finne en fullgod spiller i. Selv om Kevin Martin Kryger har gjort jobben, så har det hele tiden vært satt fokus på den plassen, at der trenger en kanskje mer konkurranse. Hva tenker du selv? Satser du på å gå rett inn i den rollen, eller trenger du tid i med at du er en unge spiller, 21 år? Nei, det får vi se når jeg kommer egentlig. Jeg skal ha 20 kamper nå for Strømmen som jeg har fullt fokus på, og så når jeg kommer så ser vi det. Hvordan vil du beskrive deg selv som spiller? Styrker og svakheter? Jeg er jo for så vidt en ganske liten defensiv midtbanespiller, men jeg er teknisk. Jeg liker å spille trange situasjoner. Jeg kan slå både kort og langt, og jeg er forholdsvis ganske angrepsvillig til å være en sekser. Og så elsker du å spille på gras, sier du? Nei, jeg elsker å spille på gras. Ja, var det medvirkende til at du valgte FKH? For du var jo tydeligvis mange eliteserieklubber på banen her. Det var en av grunnene, ja. Men det er jo mest på grunn av klubben, og jeg synes det er en kul klubb. Og, ja. Du er fra Norges vestligste by, Florø. Nå kommer du til Haugesund, altså. Ja, du trives bedre langs Vestlandskysten enn på Romerike, går utover. Jeg har trivet veldig godt på Romerike, da, men det er noe med denne sjølufta her. Altså. Det er noe spesielt med det. Jeg så at du innimellom i dag i hvert fall satt på tribunen sammen med Badu, nyervervelsen til FK Haugesund. Han kom jo fra Sogndal, men han har også en fortid i Florø. Spilte dere sammen der da? Vi spilte en sesong sammen. Første sesongen min, da spilte jeg halvparten av kampene, så spilte jeg ikke så mye med han, men jeg har vært der en sesong med han, så jeg kjenner han litt. Så det er han du kjenner da i FK-laget, eller kjenner du flere ord? Jeg kjenner litt til Ulrik, mer jeg har spilt mot han og litt sånn. Men ellers så er det lite, så det blir interessant. 20 kamper igjen altså i Strømmen-drakten. Hvor mye gleder du deg til å få spille eliteseriefotball ut på her? Gleder meg veldig til det, men jeg gleder meg veldig til de 20 neste OBOS-kampene. Det er gøy å spille OBOS. Og. I alle fall, velkommen til Haugesund. Tusen takk. Yes, hyggelig bekjentskap. Ja, du kjente ikke han fra før, du, Davy? Jo, veldig grei gutt. Florø har jo en fantastisk fotballakademi og har fått frem masse gode spillere, men klubben der har ramlet litt sammen etter en tur opp om OBOS. Kjempefin gutt, og hør hvor lojal han er. Han har fokus på Strømmen og skal gjøre jobben der før, og så kommer han her. Og det må være deilig å sitte her og se et såpass dårlig fungerende FKH-lag og tenke at her kan jeg faktisk gjøre en forskjell. For jeg satt jo her med Åge Risanger, og vi var enige om få inn Bruno Leite, han kan gjøre en forskjell. Han er en ballspiller. Det har vært så mange i de rollene i Haugesund de siste årene. Det mangler noe. Med all respekt for iskremselleren Krygård, så er ikke midtbanen til Haugesund
sånn at han kan klare seg uten Bruno Leite. Og så kommer han inn og gjør en manøver, og så er Vadio 1-0. Avgjør kampen. Et par andre ting her, før vi håper at Jostein Grinnau kommer. Denne uka så ble det jo klart at Haugesund kommune høyst sannsynlig kjøper FK Haugesund sin andel av Haugesund stadion for 39 millioner kroner. Det kan fort bety det, Endre, at det blir kunstgras ut på her. Mange av politikerne har uttalt at det ønsker de seg da, for å få en bredere bruk av hovedarenaen i Haugesund. Hva tenker du om det? Nei, jeg synes jo fotball skal spilles på naturgress, naturligvis. Men så er det jo politikk i dette her som du er inne på, og så er det forbruket. Altså, her er det kun Vard og FK nå som spiller, og har på en måte brukt stadion. Det gjør jo en helt annen ramme for eksempel U16 og U19 for FK å kunne spille her. Og så er det noe med det som er litt tungvint for FK sin del, er jo at de må møte på stadion og så trene borte på Haugebanen. Det er noe eget når du kan ha det alt på en plass. Det er jo en fordel med det, men jeg tror mange spillere har veldig lyst til å spille på naturgress så lenge som mulig, men sånn som det ser ut nå, så blir det kunstgress, og det er jo dessverre flere og flere klubber som må ty til. Ja, Brann har jo vurdert kunstgras. Er det krise for entusiasmen nå i det hele tatt? Tydeligvis. Altså Brann er jo, som du sier, tradisjonsklubb, og bergensere er konservative. De er feststemte, og de vil at ting skal være sånn som det var da Kniksen spilte der, og sånn som det var i 2007. Og naturgress har supporterne og de som følger Brann sagt at det er ukrenkelig. Brann stadion er en katedral, og det, bare det å nevne ordet kunstgress i denne sammenhengen er helligbrødet. Sånn gjør man bare ikke. Du selger ikke burger inne i St. Peters kirke.